det sammen. Ta det sammen. Og hvilket pass skal du signere i dag, Halvor? Det er alles. Alle? Folk sine pass. Ja vel. Og det er faktisk, vi skal til der du må ha med pass. For vi skal til Syden. Ja. Ja, det er, i dag kunne vi lese at flere og flere velger vekk charterfavoritter. Ja. Til fordel for ferie i Skandinavia, satt i ljos av fjorårets tropevarme her i Gran Skandinaria. Og dette er jo helt skammelig, fordi Syden har jo stilt opp for oss i alle år. Og så fort det blir badetemperatur her oppe på Apebjerget, så svikter vi våre venner Syden. De har brukt årevis på å tilpasse seg oss. De går rundt på stranda der. Where are you from? Norway? Jeg liker flesk og duppe. Fredrikstad, takk så mycket. De har gjort dette her for oss. De kaller jo baren sin for Den glade viking, Odins pub, Thor Heyerdahls bar og kjøttkake. Jeg tror ikke Rodrigo Massimo og Christopher Popopoulos hadde lært seg å lage Irish hvis ikke det hadde vært for at vi norske turister invaderer strandbarene en masse i halvfylla med nye Spider-Man-håndklær som mister masse sånn, det loer vekk sånn håndklestoff. Så når du kommer hjem så har du bare klut igjen. Og vi kommer med sånne sandaler kjøpt i telt for 10 euro som er designet for at den strengen mellom tærne den skal ryke når du kommer til flyplassen og skal hjem. Sånn er det. Og nå skal vi svikte disse nydelige menneskene som legger alt til rette for oss til fordel for gamle Norge. Du finner jo ikke en utleibar strandstol på hele Østlandet. Det er jo ingen som skjærer ut kokosnøtter her til lands og heller opp i billig rom. Det er jo ingen som gjør. Og du kan ikke kjøre to på en skuter uten hjelm her. Du må til Syden for å gjøre det. Det er ingen som selger noe på strendene her. Og hvis de gjør det, så er det sikkert heroin. Kvanta kosta 4 gram av dette. Det er alt for dyrt sikkert. Og når du møter andre nordmenn her hjemme, så hilser man jo ikke, sånn som man gjør i Syden. Ja, så er det nordmenn her! Hvor er dere fra? Vi er fra Svelvik, vi. Og dere er fra Halden. Da er vi jo nesten naboer, da. Dette er MeToo-greiene. Det har gått litt for langt, har ikke det? Skål, da, for pokker. Dos cervezas. Og ta dere sammen. Por favor.